Hey, Digger. Digger, fair to us, Mel? Yeah. Have you all seen me over here, Roy? Og her var det ikke godt? Ja! Her var det en god stevne? Ja! Og den her seneste fetten her i 400 blanda, vet jeg med? Ja! Hvor det beste boblebær? Ja! Ha det bra! Ja! Bye bye! Bye!